Ja, president. Jeg setter pris på at utenriksministeren går over til nye områder og stiller følgende spørsmål som da egentlig var til miljø- og utviklingsministeren. I månedsvis har forvaltningen drevet sitt spill. De klarte ikke å få tak i galventispa. Til tross for sporsnø og utstrakt bruk av alle tilgjengelige hjelpemidler, inklusive helikopter. Til slutt skulle lovte statsråden at det ville bli åpnet for å skyte tispa om den ikke ble fanget innen en påfølgende helg. I løpet av noen få timer var tispa bedøvet og flyttet. Lokalt undres man på om det har vært reelle forsøk på å fange tispa tidligere, eller om den har vært spill for galleriet. Hvordan ser statsråden på dette? Utenriksminister Jonas Gahr Støre. La meg først si at alt henger sammen med alt, som kjent. Og dette er spørsmål også med klare interesseberøringer i mitt felt. Vi snakker her om grenseoverskridende forflytninger av i denne sammenheng ulv, og som til og med så kommer med gener og aner fra Russland, så vi har altså et nordområdeperspektiv her som interesserer utenriksministeren. Men skadeomfanget i det området galventispa oppholdt seg beitesesongen 2009 var beklagelig, og det har hele tiden vært intensjonen om at ulven skulle vært fjernet fra området før årets beitesesong. Som miljø- og utviklingsministeren nylig har redegjort for i svar på skriftlig spørsmål fra representanten Gundersen, er galventispa en genetisk viktig ulv. Siden den skandinaviske ulvestammen i lengre tid har vært preget av innavl, var det ønskelig å iverksette tiltak som ivaretar hensynet til både den skandinaviske ulvestammen og beitebrukerne. Siden sommeren 2009 er det gjort flere forsøk på flytting og merking av galventispa. Statens naturoppsyn har til tross for varierende og til tider svært vanskelige sporingsforhold lagt ned en stor innsats for å bedøve ulven med tanke på flytting og merking. Det faktum at galventispa er en særdeles sky og derfor i stor grad en sky ulv, og derfor i stor grad har oppholdt seg i tett skog, har bidratt til å komplisere merke- og flytteforsøkene ytterligere. For å bedøve en ulv så må man som kjent være på nært hold av denne. Av dyreetiske hensyn så har ikke sporingen av galventispa da vært like intensiv hele tiden. Vedvarende sporing påvirker ulvens muligheter for mat og hvile, og forut for siste flytteforsøk ble det vurdert hvorvidt av hensyn til ulven var forsvarlig å iverksette et nytt forsøk. På bakgrunn av en faglig vurdering gjort av Statens naturoppsyn i samråd med ansvarlig veterinær, ble det bestemt at det skulle gjennomføres et siste flytteforsøk. Mildvær og bedre framkommelighet er hovedårsaken til at forsøket til slutt lykkes. Regjeringen er tilfreds med at innsatsen endelig har ført frem, og at vi nå har lykkes med flytting og merking av ulven. Vi finner det sterkt beklagelig dersom det lokalt trekkes i tvil at tidligere merke- og flytteforsøk har vært reelle. Det har hele tiden, siden i fjor sommer, vært åpenhet rundt myndighetenes bestrebelser på å få merket og flyttet galventispa. Gunnar Gundersen til første oppfølgingsspørsmål. Ja, president, jeg takker for svaret. Det finnes veldig mange vikarierende motiver og gode forklaringer på hvorfor man ikke får til det man ønsker. Det regner jeg med utenriksministeren er kjent med fra sitt spesialområde også. Men det er ingen tvil om at man lokalt står igjen med inntrykk av at her er det en miljøforvaltning som stort sett har lekt seg med alle de hjelpemidler som man nekter lokalbefolkningen i hele tatt å være borti, altså helikopter, snøskuter, firehjulinger har vært brukt i utstrakt grad, og det er veldig uheldig. Man står igjen med et inntrykk av at det er en forvaltning uten styring, og en lokalbefolkning uten noe tillit og noe innvirkning på situasjonen. Og det er grunn det jeg håper også utenriksministeren kan ta med seg tilbake til sin kollega, at sånn kan vi ikke drive på hvis vi skal kunne få en troverdig forvaltning som også har tillit lokalt. Utenriksminister Jonas Gahr Støre. Som jeg sa, så har det vært viktig å finne balansehensynet mellom å ivareta ulvestammen og ivareta også de helt legitime hensyn som beitebrukerne har hatt. Jeg kan ikke si annet enn at på vegne av regjeringen så har vi tillit til at forvaltningen har opptrådt her med den grad av faglighet som er nødvendig for dette krevende arbeidet med å kartlegge, oppspore og så bedøve og flytte en ulv. Og så får vi gjøre det vi kan for å bygge den tilliten som selvfølgelig er nødvendig, og det er beklagelig om ikke den foreligger mellom lokalbefolkning og de myndighetene som er satt til å ivareta dette viktige arbeidet. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, president, jeg bestrider altså at man egentlig har gjort det man kunne forvente, eller at man har gjort det man kunne få til tidligere, og jeg vil sterkt understreke det at det er en total manglende tillit
mellom forvaltningen og det som foregår. Og det tror jeg er viktig for regjeringen å ta med seg, at man på et sånt område er helt nødt til å finne politiske løsninger som gjør at man kan spille på lag med lokalbefolkningen. Og der er det uhyggelig mye igjen å gjøre på miljøsiden, og jeg ville henstille til at man går igjennom om forvaltningen faktisk følger opp de intensjoner og de vedtak som er gjort i Stortinget, og at man her trenger en helt annen politisk styring av et område som er meget sensitivt ute. Og hvis utenriksministeren tar det med seg til sin kollega, så er jeg godt fornøyd. Utenriksminister Jonas Gahr Støre. Ja, det kan jeg bekrefte at jeg selvfølgelig skal ta med det. Og jeg vil bare igjen understreke at for regjeringen og hele regjeringen så er det viktig at det er tillit til de myndighetene som er satt til å forvalte dette temaet, som er sterkt følsomt. Vi mener, og fagmyndighetene mener, at det krevende arbeidet som var nødvendig for å få dette dyret bedøvet og flyttet, det lykkes til sist. Og det er tross alt resultatet som teller, men jeg tar med meg den uroen som representanten Gundersen har formidlet.